Dette er Kjartan. Jeg synes alt for å bli helt feil, jeg. Dette er mitt nye luks. Nei, jeg vet ikke om dette blir så jævla bra, asså. Skal på YouTube, asså. Jeg vet ikke om jeg skal laste opp dette, asså. Skåla for helvete, asså. Tar en kjeft, hold kjeften din der, satan der. Hold noe kjeften din. Satan, asså. Det er litt annerledes hår enn siste gang. Nei, men. Jeg vet ikke hva jeg skal fortelle dere da. Egentlig så skulle jeg lage en sånn parodi av Lasse og Geir, ass. Det er den filmen med Vam og Vennerød fra 1976. Ja, det er... Gidder ikke, ass. Faen, altså, jeg har jo ikke den parrykken til, hva faen heter det? Nei, du vet. Geir. Ja, jamen. Jeg har jo langt hår og sånn til han der andre. Lasse, altså. Ja, da. Jeg har det. Geir. Nei, for faen. Han har sånn rart Michael Jackson-hår, altså. Det har jeg ikke, altså. Ja, jeg skiter noe i det. Du får den videoen her i stedet. You get this video instead! Right. Så satan, altså. Det er jo sånn jeg ser ut, da. Drikker, da. På en søndag, altså. Du får liksom ikke noe helg, ja. Drikker som faen, altså. Du tror kanskje jeg bor i Oslo, altså. Selv om jeg snakker sånn, gud jo ikke da. Bor jo på fuckings jævla normer, altså. Faen, ikke noen grunn for meg til å bo der, altså. Jeg skal ikke forestille at jeg bor der, egentlig. Jeg er satan med Oslo-dialekt. Oh my god, ditt! Det skulle egentlig være en sånn Lasse og Geir-parodi, da. Skal ikke sutre og klage over at jeg ikke får til, altså. Den videoen jeg hadde tenkt, da. Vi kan jo kanskje lage den senere, da. Ja, fy faen, helgen har vært lang, altså. Det har vært skikkelig. Lang dritkip, ass. Å fy faen, jeg så sliten, ass. Du aner ikke. Det seriøst, ass. Dette forbannet dritt, ass. Ikke før jeg blir forbannet, ass. Ligner litt på Christer Falk, altså. Chuck is back. Jeg skulle egentlig lage en jævla der Chuck Norris-parodi, da. Jeg har jo lagd det allerede. Men jeg har lyst til å lage en til. En som er jævla mye bedre. Kommer opp på elva med maskin i hver og legger til
Forskjellige lydeffekter og sånn. Det blir ganske bra, det, altså. Jeg har lyst til å lage en til. Og så har jeg spilt inn noen BG-sanger i helga, da. Kanskje noen vil si at det er bare skit. Are you just a spell you cast your spell upon? If I am strong, if I am gone. Nei, jeg husker faen ikke teksten engang, altså. 5,5 minutt allerede. Er dette underholdende, eller? Det kan jo hende at det er akkurat det det er, da. Se på meg, da. Fyll av skyld, ass. Skjeggete og rar, ass. Kjartan var jo ikke så skjeggete før, da. Kjartan hadde langt svart hår før, og ikke noe skjegg. Dette er den nye Kjartan. Jeg håper du liker meg. Seriøst, altså. Hvis du liker meg, så trykker du like. Så skriver du en kommentar. Og så subscriber du. Ja, da blir det ordnings, altså. For Kjartan kommer tilbake med mer, altså. Mer tull. Snakkes, altså. Hei.